sjåføra si. Her tre. Da var det først framkommet applaus rett bak høyttaleren der. To inne på lista. Diesel Mersa da, som ble frakjørt av dama si her i forrige runde. Det skal vi huske på aldri minne på. Det Mats Dalseng. Mot, her står ikke noe navn. Men Mats vent, sier starteren. Ikke noe navn på no name på starten med 35 her enda. Mats inne på 24. plass, mens jenta Vinteres Haugen på 2. plass. Så ikke bare ble han frakjørt av dama si, han ligger jo helt på gærne siden av kvallista. Takkar, vi har hjertet litt da. Der har vi dieseldrosja inne, og Camaroen får nå lov til å stage inn. Jeg vet ikke, der Ronny Bakkerud det som kjører Camaroen. Og ute av listen her går vi, ser vi skal vi se, og det jo hele 200-meteren med traktorrøyk. Mats i foregående hit her kjørte 10-8.